Halvor, Erle, Lars, har du tid til å filme sånn julekalendergreie? Nei, vi jobber! Ok, ok. Hør da, Marlin, har du tid til liksom filme julekalender nå? Jeg jobber. Ok, ok. Brede, har du tid til å filme julekalender? Nei, jeg jobber. Johan, kan du filme? Hør, kan dere ta sånn liksom? Jobber! Nei, Rein, kan du filme julekalender nå? Jobber! Maja? Jobber! Alexander, kan du ta og filme julekalender nå? Nei.